Hei alle sammen, velkommen til del 2 av videoen i under kapitlet 2b, når akselerasjon endrer retning. Og vi hadde kommet helt til momentan akselerasjon på de tre tilfellene som vi kan ha. Når vi har farten som øker, farten som er konstant og farten som er minker. Og jeg hadde kommet til tegning i midten der farten er konstant, der akselerasjon vektoren og fartsvektoren er perpendikulær, så det vil si den er en 90 grader vinkel. Og den akselerasjonen når farten er konstant, den akselerasjonsvektoren er rettet mot sentrum. Okay, så akselerasjonen går mot sentrum. Vi kaller en slik akselerasjon for sentripetal akselerasjon. Og vi skal se at vi er en slik akselerasjon fordi vi er en sentripetal kraft. De to andre tilfellene der hvis farten øker, vi vet at en komponent av akselerasjon må ha samme retning som farten. Og den akselerasjonen som er momentan, har alltid to komponenter. En komponent som er langs tangenten til sirkelbue, og en som er en komponent som er normal, så det vil si mot sentrum av sirkelbue. For at farten øker, må akselerasjonen, eller komponenten av akselerasjon, langs tangenten, av samme retning som farten, så dere ser på venstre side av det tilfellet. For at farten minker, må akselerasjon, komponenten langs tangenten, være motsatt rettet enn fartsvektoren, og det er tegnet på høyre side. En oppgave for å kunne tegne vektoren til akselerasjon, momentan akselerasjon. En skøyteløper kommer inn i en sving med konstant banefart 13,3 meter per sekund. Svingen er formet som en halv sirkel. Hvilken retning er momentan akselerasjon i innledning og midt i svingen? Så vi vet at det er konstant banefart, så vi vet at farten og akselerasjon skal være perpendikulær. Så i innledning, farten er en retning som er det samme som tangent. Og i midten, det samme, farten er en retning som er det samme som tangenten. Så nå kan vi tegne akselerasjon som er perpendikulær og rettet mot sentrum, fordi farten er konstant, så slik. Og i dette tilfellet, slik. Ok, ikke vanskelig oppgave. En annen oppgave. En skøyteløper fullfører et løp på 500 meter på en skøytebane. Skøytebanen er en form som to halv sirkler med to parallelle rettlinjede partier. Banen som skøyteløperen følger er markert med en rød linje på figuren. Skøyteløperen starter fra ro og øker banefart i parti A og B. I parti C og D holder skøyteløperen konstant banefart. Hvilken av figurene viser best skøyteløperens momentan fart og momentan akselerasjon i punktene markert i parti A, B, C, D, E? Så nå vi vet at i partiene A, B, farten øker. Hva vil det si? Det vil si at akselerasjon skal ikke være null. Ok? I partiene C, D, E av farten konstant. Det vil si at enten akselerasjon er null, eller at akselerasjon er perpendikulær med farten. Med farten som vektor, ikke sant? Så, i grønn farge er jeg de partiene der farten øker. Så vi ser fra tegningene nederst til venstre, at dette gjelder bare for tegning 2 og tegning 4. Der akselerasjonen og fartsvektoren har samme retning, eller peker i samme
retning. Ikke sant? Fordi den 3, vi har en akselerasjon med denne perpendikulær med fartsvektoren, så det vil si at farten er konstant. Så vi har 3 tegninger der farten er konstant, og det er 1, 3, 5. 1 og 5 er ingen akselerasjon. 3 er en akselerasjon, men farten er konstant fordi akselerasjon og farten er perpendikulær. Så hvis vi reflekterer nå at A, der farten er en rett linje, okay, ikke på skrå, så det vil si at akselerasjon må ha samme retning, så det er 2 som passer. Så etterpå B, det er i en halv sirkel. Så det som passer, det er 4. C, vi har farten som er på skrå uten akselerasjon. Så det er enten 1, 3 eller 5. Og da det er 5 som passer. D, vi har den andre halv sirkel. Og da vi har konstant akselerasjon. Så, det vil si at ikke konstant akselerasjon, men konstant fart, beklager. Så, i den halvsirkel, da må vi ha akselerasjon og fartsvektoren perpendikulær, så det er 3 som passer. Så det er igjen 1 som passer med. Det er det jeg hadde i dette underkapitlet 2b. Jeg takker dere. Takk for meg.